Leksjon 1. Omfavne nye muligheter. Jeg er spent på de nye mulighetene fremover. Det er alltid spennende å utforske nye veier, er det ikke? Absolutt. Men hva om ting går galt i prosessen? Det er en gyldig bekymring. Risikoen kan være skremmende. Men jeg vil ikke sette min nåværende stilling i fare. Jeg forstår. Det er viktig å veie fordeler og ulemper nøye. Har du noen gang møtt et slikt dilemma? Ja, jeg vurderte en gang et jobbskifte og bekymret meg for usikkerheten. Hvordan taklet du det? Jeg laget en liste over potensielle fordeler og ulemper. Det høres praktisk ut. Det må ha klargjort tankene dine. Det gjorde det virkelig. Jeg innså at vekst ofte kommer fra ubehag. Så sant. De beste opplevelsene kan oppstå ved å gå ut av komfortsonene våre. Nøyaktig. Og selv om ting ikke går som planlagt, lærer vi verdifulle leksjoner. Det er en positiv måte å se på det på. Hvert tilbakeslag kan tjene som et springbrett for fremtidig suksess. Jeg setter pris på perspektivet ditt, det hjelper til med å lindre noe av frykten min. Husk at det er greit å være forsiktig, men ikke la frykten holde deg tilbake. Jeg vil ta det til hjertet. Hvilke trinn foreslår du for å ta en beslutning? Forskning er avgjørende. Samle informasjon om den nye muligheten. Det gir mening. Kunnskap vil øke selvtilliten min. Prøv også nettverk med folk som har erfaring på dette feltet. Flott idé! Å lære av andre kan gi verdifull innsikt. Til syvende og sist, stol på instinktene dine. De veileder oss ofte godt. Takk for oppmuntringen din. Jeg føler meg mer klar til å omfavne forandring. Her er nye eventyr og veksten de bringer. Skål for det! La oss ta utfordringene fremover med selvtillit. Leksjon 2. Teamsamarbeid. Det er viktig for oss å jobbe sammen for å gjøre det bedre. Jeg er helt enig. Samarbeid kan føre til fantastiske resultater. Jeg er glad for å høre det. Teamarbeid forbedrer kreativiteten. Absolutt. 2 hoder er ofte bedre enn 1. Har du noen forslag til hvordan vi kan forbedre ideene våre? Ja, kanskje vi burde holde en idédugnad? Det høres perfekt ut. En fri flyt av tanker kan utløse innovasjon. Nøyaktig. Vi bør skape et trygt rom for å dele ideer uten å dømme. Jeg vil forberede noen instruksjoner for å få våre kreative juicer til å flyte. Fantastisk. Det vil oppmuntre alle til å bidra. Ta gjerne kontakt med teamet for deres innspill. Jeg vil! Jo mer mangfoldige våre ideer, jo sterkere blir prosjektet vårt. Nøyaktig. Ulike perspektiver kan avsløre muligheter vi kan gå glipp av. Gleder meg til å se hva alle bringer til bordet. La oss planlegge idédugnad til neste uke. Det høres bra ut! Jeg sender ut en kalenderinvitasjon.
Perfekt! Jeg tror dette vil styrke lagmoralen vår også. Ja, å engasjere alle hjelper dem til å føle seg verdsatt og inkludert. Det styrker også båndene våre som kolleger. Samarbeid fremmer et positivt arbeidsmiljø. Her er det å skape et vellykket prosjekt sammen. Leksjon 3. Navigere i byen. Ifølge dette kartet må vi fortsette å gå rett i ytterligere 3 kvartaler. Det høres enkelt nok ut. Er du sikker på at vi går riktig vei? Ja. Etter 3 kvartaler ser du togstasjonen til venstre. Perfekt. Jeg er spent på å utforske byen med tog. Tog tilbyr en så praktisk måte å komme seg rundt på, gjør det ikke? Absolutt. I tillegg er det en utmerket sjanse til å se severdighetene. Jeg elsker å kjøre tog. Utsikten fra vinduene kan være spektakulær. Ja! Det føles som et mini-eventyr hver gang. Har du vært på mange tog i andre byer? Jeg har. Hver by har sitt unike togsystem og erfaring. Det er interessant. Jeg gleder meg til å sammenligne dem. Tenk deg historiene vi vil ha etter denne turen. Apropos historier. Kjente du historien til denne jernbanestasjonen? Jeg har ikke undersøkt det ennå, men jeg vil gjerne lære mer. Mange togstasjoner har fascinerende historier knyttet til byenes utvikling. Jeg liker hvordan historien er vevd inn i hverdagen vår på slike steder. Ja, det gir en dyp følelse av tilknytning til fortiden. Og nå er vi en del av den historien, å kjøre togene. Nøyaktig! Hver reise bidrar til den pågående historien. Jeg gleder meg til å hoppe ombord og starte vårt neste eventyr. Her er det å oppdage nye steder og opplevelser sammen. Leksjon 4. Oppdage historien vår. Visste du at innfødte for tusenvis av år siden slo leir ved bredden av Vermilion Lakes? Ja, jeg leste om det. Det er fascinerende å tenke på deres tilknytning til dette landet. Under den vindfeide toppen av Mount Rundle må de ha følt seg så små, men likevel kraftige. Absolutt. Landskapet er fantastisk. Det må ha vært et fantastisk syn for dem. Jeg kan bare forestille meg hvordan de tilpasset seg de skiftende årstidene ved innsjøene. Definitivt. Å leve i harmoni med naturen krever stor dyktighet og kunnskap. Hvilke aspekter av deres kultur synes du er mest interessante? Jeg er spesielt fascinert av deres historiefortellingstradisjoner. Muntlig historie er en så rik måte å bevare kultur på. Jeg er enig. Historiene deres forbinder generasjoner og holder historien i liv. Og forbindelsen til naturen er tydelig i mange av disse historiene. Ja, naturen spilte en avgjørende rolle i deres daglige liv, fra jakt til åndelig tro. Jeg beundrer også hvordan de respekterte landet. Bærekraft var nøkkelen til deres livsstil. Den respekten for miljøet er noe vi alle bør lære å omfavne i dag. Absolutt. Det er viktig for å bevare planeten vår for fremtidige generasjoner.
Jeg føler meg inspirert av deres motstandskraft og ressurssterkhet. Meg også. Vi bør strebe etter å ære og lære av arven deres. Her er å sette pris på historien som former vår nåtid. Leksjon 5. Den søte tannkulturen. En av favorittkakene mine må være sjokoladebrikke. Sjokoladekaker er klassikere. Nordamerikanere er kjent for sin søte tann. Absolutt. Dette betyr at de liker sukkerholdige godbiter mer enn noe annet. Ja, det er fascinerende hvordan desserter spiller en viktig rolle i feiring og komfort. Apropos variasjon, har du en spesifikk kake du liker foruten sjokoladebrikke? Jeg elsker havregryn rosinkaker. De føler seg hjertelige og sunne. Havregrynrosin gir et snev av raffinement til kakeverdenen. Faktisk. Det er som å spise en kake og en matbit samtidig. Har du noen gang prøvd å lage dem hjemme? Jeg har! Lukten av å bake kaker fyller hele huset. Det er en av de beste duftene. Det bringer tilbake gode minner. Definitivt. Informasjonskapsler er ofte knyttet til familietradisjoner og sammenkomster. Hvilke andre informasjonskapsler tror du nordamerikanere elsker? De ser ut til å like peanøttsmørkaker også. De har en så unik smak. Ja, og la oss ikke glemme snickerdoodles. Disse kanelsukkerne er uimotståelige. Snickerdoodles er herlige. Jeg elsker deres seige tekstur. Jeg tror kaker kan lyse opp noens dag, er du ikke enig? Absolutt. De kan gjøre en kjedelig ettermiddag til en gledelig. Skal vi prøve å bake noen småkaker sammen snart? Høres ut som en morsom plan. Jeg er alltid klar for et bakeeventyr. Her er for å skape søte minner over kaker. Leksjon 6. Frokostbanter. God morgen. Jeg håper du har en fantastisk dag så langt. God morgen til deg også. Det er jeg absolutt. Har du spist frokost ennå? Ikke ennå, faktisk. Jeg håper du kunne opplyse meg om frokostalternativene de tilbyr her. Selvsagt. Dette stedet er kjent for sine myke pannekaker. Du bør absolutt prøve dem. Pannekaker høres herlig ut. Tilbyr de pålegg til pannekakene? Ja. De har frisk frukt, lønnesirup og til og med kremfløte hvis du føler deg overbærende. Pisket krem høres fristende ut. Hva med salte alternativer? De har en fantastisk avokadotoast, toppet med posjerte egg. Det er et populært valg her. Avokadotoast er virkelig ganske trendy. Kommer det med noen sider? Ja, det inkluderer vanligvis en liten salat eller noen stekte tomater på siden. Høres ut som en perfekt kombinasjon. Noen anbefalinger for en drink? Deres ferskpressede appelsinjuice er rett og slett fantastisk. Du bør prøve det. Jeg elsker appelsinjuice. Den passer perfekt sammen med enten pannekaker eller toast. Absolutt. Og hvis du foretrekker kaffe, er cappuccinoen deres fantastisk kremaktig.
Høres ut som en tøff beslutning. Kanskje jeg burde bestille begge frokostvarene? Hvorfor ikke? Det er alltid godt å unne seg en solid frokost. Jeg er absolutt enig. For en herlig måte å starte dagen på. Faktisk, god mat kan virkelig sette tonen for en fantastisk morgen. Vel, jeg er klar til å bestille. Takk for de gode forslagene. Du er hjertelig velkommen. Jeg håper du liker måltidet like mye som meg. Jeg kan ikke vente. Her er en deilig frokostopplevelse. Leksjon 7. De nostalgiske turneringene. Husker du suset rundt amatørturneringene på midten av 90-tallet? Absolutt. Energien var håndgripelig, spesielt under disse mesterskapskampene. Jeg husker spenningen for finalen i 1994. Det føltes som om alle så på. Ja, spenningen var spennende. Underdogene hadde alle på kanten av setene sine. Jeg syntes turneringen i 1995 var enda bedre. Det var så mange uventede vendinger. Faktisk. Så du bildet i siste øyeblikk som forandret alt? Det var legendarisk. Det øyeblikket var ikonisk. Spillere ble øyeblikkelige helter den dagen. Og hva med rivaliseringene som utviklet seg? De la til så mye drama. Og ja, fans ville synge og heie med en slik lidenskap. Det var litt av et skuespill. Jeg husker fortsatt feiringsparadene. Disse idrettsutøverne ble behandlet som rockestjerner. Det var fascinerende å se dem gå fra amatører til profesjonelle. Det er sant. Mange av dem fortsatte med utrolige karrierer. Turneringene var et springbrett for så mange ambisiøse idrettsutøvere. Ja, og de inspirerte en hel generasjon sportsentusiaster, gjorde de ikke? Jeg lurer på hvordan dagens turneringer vil bli husket i fremtiden. Forhåpentligvis, de vil være like innflytelsesrike som de fra 90-tallet. Med så mye talent som dukker opp, fremtiden ser virkelig lys ut. Leksjon 8. Et vandreeventyr. Det er fantastisk å se deg igjen etter all denne tiden. Faktisk, det har vært evigheter. Jeg savner turturene våre. Jeg føler det på samme måte. Når skal vi ta fatt på vårt neste eventyr? Hva med at vi møtes 9:00 om morgenen? Det høres utmerket ut. Det vil gi oss nok tid til å nyte dagen. Perfekt. Husker du forresten sist vi gikk opp Green Mountain? Hvordan kunne jeg glemme det? Jeg mistet nesten skoen min i den gjørmete sølepytten. Det var morsomt. Jeg ler fortsatt hver gang jeg tenker på det. Jeg var ikke så underholdt den gangen, men nå er det et godt minne. Denne gangen, la oss unngå de gjørmete områdene. Avtalt. Kanskje vi kan ta med gangstenger for bedre stabilitet? Utmerket idé. De vil absolutt hjelpe oss med å navigere vanskelige stier. Hvilke snacks skal vi pakke til turen? Jeg foreslår løypeblanding og litt frukt. Å, ikke glem sjokoladen. Hvordan kunne jeg glemme det?
Sjokolade er viktig for en tur. Nå er vi klare for utfordringen med å klatre igjen. Absolutt. Jeg er spent på å erobre disse stiene. Jeg antar at vi må strekke oss før vi begynner. Definitivt. Vi ønsker ikke å trekke en muskel. Kanskje jeg kunne demonstrere noen strekk? Jeg ville elske det. Du har alltid vært den mest fleksible. Det handler om praksis. Jeg skal lede med entusiasme. Jeg setter pris på selvtilliten din. Denne turen blir kjempegøy. Det vil det absolutt. Eventyr venter oss i naturen. Jeg kan nesten ikke vente til lørdag. Fjellene kaller, og vi må dra. Leksjon 9. En rolig reise. Det er fantastisk å slappe av på et så fredelig sted, er det ikke? Faktisk, jeg tror at en stressfri reise er avgjørende for en tilfredsstillende opplevelse. Jeg kunne ikke være mer enig. Å finne glede i å reise kan i stor grad forbedre ens perspektiv. Nøyaktig. Hva tror du er nøkkelen til en stressfri reise? Jeg synes god planlegging er viktig. Å vite hva du kan forvente kan lette mange bekymringer. Det er sant, men man må også gi rom for spontanitet. Er du ikke enig? Absolutt. Uventede eventyr fører ofte til de beste historiene. Ja! Tenk deg å snuble over en skjult perle av en restaurant mens du utforsker. Eller oppdage en hemmelig strand som ikke er i noen reiseguide. Nå, det ville være en herlig overraskelse. Vi bør inngå en pakt for å omfavne spontanitet. Jeg er helt med på det. La oss gjøre denne reisen uforglemmelig. Fantastisk! Hvilken destinasjon skal vi vurdere for dette eventyret? Hva med en naturskjønn kystby? Havet gir alltid ro. Det høres perfekt ut. Frisk luft, vakker utsikt og deilig sjømat venter på oss. Og kanskje vi kan unne oss noen strandaktiviteter, for eksempel kajakkpadling. Ja, og vi må planlegge en solnedgangspiknik. På stranden også. Ingenting slår skjønnheten i en solnedgang ved sjøen. Det høres idyllisk ut. Jeg kan allerede føle gleden av å planlegge dette eventyret. Meg også. La oss sørge for at hvert øyeblikk er fylt med latter og moro. Faktisk, her er vår stressfrie reise fremover. Skål for det. La oss få hvert skritt til å telle. Leksjon 10. Turplaner. Det er en fantastisk dag for fotturer, er det ikke? Faktisk, jeg kan ikke vente med å komme tilbake til det. Når skal vi møtes? Hva med at vi møtes 9:00? På den måten kan vi få mest mulig ut av dagen. Høres bra ut. Skal vi ta med noe til turen? Ja, jeg synes vi bør pakke litt snacks. Fotturer brenner mye energi. Flott idé. Hva slags snacks foretrekker du? Jeg foreslår at vi tar med litt trailmix og granolabarer. De er enkle å bære. Perfekt! Jeg skal også ta med litt frisk frukt. Ingenting som et eple på stien.
Absolutt. Frisk frukt gir et fint preg. Hva med vann? Vi må ikke glemme vann. Å holde seg hydrert er viktig, spesielt under en tur. Jeg vil ta med en stor flaske til hver av oss. Bedre trygg enn unnskyld. Nettopp. Bør vi også vurdere et førstehjelpsutstyr bare i tilfelle? Utmerket tanke. Et lite sett vil gjøre det. Det er bedre å være forberedt på hva som helst. Jeg er enig. Og hva med solkrem? Vi kan ikke overse solbeskyttelse. Du har rett. Jeg skal sørge for å pakke litt. Vi ønsker ikke å ende opp med solbrent. Dette er i ferd med å bli et spennende eventyr. Jeg kan ikke vente med å gå på stiene. Meg også. La oss gjøre det til en minneverdig dag i naturen. Leksjon 11. Jakten på meningsfulle suvenirer. Dette markedet er helt herlig, er det ikke? Faktisk. Jeg elsker hvordan hver bo har sin egen sjarm. Jeg er fast bestemt på å finne en suvenir som forteller en historie. Det er et fantastisk mål. Hvert element skal ha en historie bak seg. Ja, kanskje et håndlaget halskjede? Et halskjede kan være vakkert. Hvilken historie ville den fortelle? Kanskje symboliserer det vennskap eller eventyr. Eller det kan representere lokal kultur. Det ville vært fantastisk. Nøyaktig. Jeg tror en suvenir bør koble oss til stedet vi besøker. Avtalt! La oss fortsette å søke. Jeg er sikker på at du finner det perfekte stykket. Takk for oppmuntringen din. Hva med et tradisjonelt keramikkstykke? Keramikk kan være rik på historie. Hvert mønster har ofte en unik betydning. Det er sant. Det er fascinerende hvordan kunst kan fortelle historier gjennom design. Kanskje kunstneren har en historie å dele om arbeidet sitt. Jeg vil gjerne høre den historien. Det tilfører så mye verdi til stykket. Hva med dette fargerike veggteppet? Det ser spennende ut. Det er fantastisk. Det ser ut til å skildre en lokal legende. Historier gjennom kunst forbedrer virkelig opplevelsen av å reise, gjør det ikke? Absolutt. Det får oss til å føle oss mer knyttet til kulturen. Jeg tror jeg er på rett vei. Den perfekte suveniren er der ute. Jeg kan kjenne det i beinene mine. Eventyr venter oss mens vi utforsker. Ja! La oss fortsette vår søken med åpne hjerter og nysgjerrige sinn. Sammen er jeg sikker på at vi finner noe helt spesielt. Leksjon 12. Reisefortellinger. Det er alltid fascinerende å høre om reiseopplevelser. Hvilke byer har du besøkt? Jeg har utforsket New York, Chicago og London. Hver by har sin unike skjerm. Det er fantastiske valg. Hva likte du mest med New York? Energien er uovertruffen. Jeg elsket å gå gjennom Times Square. Det er levende og fullt av liv. Jeg er enig. New York er som en filmscene som kommer til live. Hva med Chicago?
Chicago har fantastisk arkitektur. Jeg ble overrasket over skyline. Utsikten fra Willis Tower er fantastisk. Gikk du opp? Gikk du opp? Ja, det gjorde jeg. Å stå på glassavsatsen var spennende og skremmende på samme tid. Det høres ut som litt av en opplevelse. Hva med London? London har en rik historie. Jeg likte å besøke Tower of London og se kronjuvelene. Disse juvelene er fantastiske. Har du sett Buckingham Palace også? Ja, det gjorde jeg. Å være vitne til vaktskiftet var som å gå inn i et eventyr. Hvor fascinerende! Hver by har sine egne historier å dele. Faktisk, og jeg tror mat spiller en stor rolle i disse opplevelsene også. Veldig sant. Hva var din favorittrett i New York? Jeg må si pizzaen i New York-stil. Det er rett og slett uimotståelig. Pizza! Et klassisk valg. Hva med Chicago? Den dype pizzaen i Chicago er legendarisk. Det er mer som en kake. Jeg kan forestille meg, og London har så mangfoldig mat. Hva prøvde du der? Jeg likte tradisjonell fish and chips. Det var deilig og trøstende. Jeg må legge disse byene til reiselista min. Takk for at du delte opplevelsene dine. Leksjon 13. Strandminner. For en vakker dag. Jeg er glad for å være på stranden. Faktisk. Det er den perfekte rammen for å fange alle de vakre øyeblikkene vi vil ha her. Jeg er helt enig. Hvordan skal vi dokumentere dagen vår? Jeg foreslår at du tar mange bilder. Et bilde er verdt 1000 ord, tross alt. Absolutt. Vi kunne lage et morsomt fotoalbum for denne turen. Det høres herlig ut. Kanskje vi til og med kan ta noen bilder mens vi leker i bølgene. Jeg kan allerede forestille meg at vi ler mens bølgene krasjer over føttene våre. Ja! De ærlige øyeblikkene vil være så gøy å se tilbake på senere. Vi bør også prøve å fange solnedgangen. Fargene vil være fantastiske. Flott idé! Et solnedgangsbilde vil gi et romantisk preg på albumet vårt. Jeg skal ta med kameraet mitt, slik at vi får de beste bildene. Fantastisk! Jeg skal også ta med et lite videokamera. Vi kan filme eventyrene våre. Så spennende! Kanskje vi kan filme våre forsøk på å bygge et sandslott? Å ja, la oss se om vi kan lage noe verdig en premie. Jeg tror vi kan, og så kunne vi dokumentere den uunngåelige kollapsen av mesterverket vårt. Det blir litt av et skuespill. Latter garantert. Det ser ut til at vi har en perfekt plan på plass for stranddagen vår. Jeg gleder meg til å fange disse spesielle øyeblikkene sammen. Her er en dag fylt med glede, latter og varige minner. Leksjon 14. Den kostbare bilreparasjonen. Jeg tok nylig veteranbilen min til butikken. Så spennende! Disse klassiske bilene har ofte fantastiske historier.
faktisk, men de sa at delene som trengs var dyre og arbeidskrevende. Det høres ganske frustrerende ut. Hva slags deler diskuterer vi? Motorkomponentene var vanskelig å finne, og de er ganske dyre. Jeg forstår. Vintagebiler krever ofte sjeldne deler, gjør det ikke? Ja! Jeg skjønte aldri hvor utfordrende det ville være å gjenopprette det. Restaurering kan absolutt være et kjærlighetsarbeid. Vurderer du å gå videre med det? Jeg er fristet, men kostnadene fortsetter å øke. Har du tenkt på å kjøpe deler på nettet? Det gjorde jeg, men jeg bekymrer meg for kvaliteten på disse delene. Det er en gyldig bekymring. Kvalitet er avgjørende for vintage-restaureringer. Nøyaktig. Jeg vil bevare integriteten til bilen. Du kan også kontakte lokale entusiaster for råd. Det er et utmerket poeng. De kan ha verdifull innsikt og kontakter. Og du kan potensielt finne deler til bedre priser gjennom dem. Det høres lovende ut. Jeg vil definitivt utforske det alternativet. Du burde. Det kan føre til fantastiske funn. Kanskje jeg til og med kunne bytte noen deler med andre entusiaster. Handel kan være en fin måte å spare penger og bygge forbindelser. Jeg liker lyden av det. Det gjør reparasjonen til en samfunnsinnsats. Nøyaktig. Det vil gi mer verdi til hele opplevelsen. Takk for oppmuntringen din. Jeg føler meg mer optimistisk. Leksjon 15. Perspektiver på sykepleie. Det er interessant hvordan yrker utvikler seg over tid, er det ikke? Absolutt. Noen karrierer virket en gang mindre lovende, for eksempel sykepleie. Ja, spesielt i tidligere tiår. De eneste respektable sykepleierne var ofte de med erfaring. Nettopp. Mange mennesker så ikke på sykepleie som et legitimt yrke i utgangspunktet. Det ble ofte sett på som en rolle først og fremst for kvinner uten høyere utdanning. Veldig sant. Imidlertid er dedikasjonen som kreves i sykepleie enorm. Det er det absolutt. Ferdighetene sykepleiere utvikler er avgjørende, men de ble oversett i mange år. I dag er sykepleie anerkjent som et viktig yrke, som fortjener respekt. Ja, pandemien fremhevet spesielt viktigheten av sykepleiere. Absolutt. De jobbet utrettelig og satte sin egen helse i fare. Det er fascinerende hvordan oppfatninger kan endre seg med tid og omstendigheter. Faktisk. Nå er sykepleierprogrammer strenge og høyt ansett. De krever absolutt omfattende opplæring. Hva tror du har forårsaket dette skiftet? Økt anerkjennelse av medisinsk behandling og helsepersonellers bidrag, tror jeg. Det gir perfekt mening. Samfunnet har begynt å verdsette medfølelse og dyktighet likt. Ja, og media spiller også en betydelig rolle i utformingen av offentlig oppfatning. TV-serier og filmer har skildret sykepleie i et mye mer positivt lys. Jeg er enig. Dette kan inspirere nye generasjoner til å vurdere sykepleie som en karriere.
Forhåpentligvis fortsetter fortidens stigma å forsvinne. Det er håpet. Hvert yrke har sine utfordringer, men de kan alle respekteres. Godt sagt. Her er for å feire det harde arbeidet og engasjementet til sykepleiere overalt. Leksjon 16. Prosjektomfang og detaljer. Det er spennende å diskutere omfanget av dette prosjektet, er det ikke? Absolutt. Det er så mange muligheter å utforske. La oss gå gjennom detaljene. Hvor skal vi begynne? Jeg foreslår at du starter med målene. De satte grunnlaget. Det er en strålende idé. Tydelige mål holder teamet fokusert. Faktisk. Hva er dine tanker om hovedmålet? Jeg mener økt kundeengasjement bør være vårt hovedfokus. Det er et verdifullt mål. Engasjerte kunder er avgjørende for vekst. Nøyaktig. Nå hva med tidslinjen? En realistisk tidslinje er avgjørende. Det holder alt på sporet. Det er sant. Vi må sørge for at vi tildeler tiden klokt. Skal vi også vurdere potensielle utfordringer? Sikkert. Å identifisere utfordringer tidlig kan spare oss for tid senere. Jeg er enig. Hvilke utfordringer ser du for deg? Kanskje ressursbegrensninger eller uventede markedsendringer. Dette er gyldige bekymringer. Hvilke tiltak bør vi ta? Jeg foreslår regelmessig innsjekking for å løse problemer raskt. Det høres effektivt ut. Kommunikasjon er avgjørende for å lykkes. Ja, det fremmer teamarbeid og samarbeid. Apropos teamarbeid, hvor mange teammedlemmer vil vi involvere? Jeg foreslår et mangfoldig team for å bringe inn forskjellige perspektiver. Mangfold fører ofte til innovative løsninger, ikke sant? Nettopp. Ulike synspunkter kan utløse kreativitet. Hva med budsjetthensyn? Vi må sette opp et realistisk budsjett. Økonomisk klarhet er nøkkelen. Absolutt. Et godt planlagt budsjett forhindrer overforbruk. Skal vi inkludere beredskapsmidler for uventede utgifter? Det er en utmerket idé. Fleksibilitet er viktig i ethvert prosjekt. Jeg føler meg trygg på denne planen. Vi har vurdert mange aspekter. Faktisk. Dette prosjektet har et stort potensial for suksess. Jeg gleder meg til å presentere dette for teamet. Det samme gjør jeg. La oss sørge for at vi forbereder oss grundig. Med en solid plan vi er nødt til å imponere. Leksjon 17. Overvinne bekymringer for språkopplæring. Jeg er ofte bekymret for språkkunnskapene mine. Du er ikke alene. Mange elever føler det på samme måte. Det kan være skremmende å kommunisere flytende. Ja, men konsistens gjør virkelig en forskjell. Hvordan holder du deg konsekvent i din praksis? Jeg setter små daglige mål. Det holder meg motivert. Det er en smart tilnærming.
Jeg sikter ofte for høyt og blir motløs. Det er viktig å feire små seire. De legger opp. Det gir mening. Jeg burde fokusere mer på fremgangen min i stedet for perfeksjon. Nøyaktig. Å lære et språk er en reise, ikke et løp. Noen ganger frykter jeg å gjøre feil når jeg snakker. Feil er en naturlig del av læring. De hjelper deg med å forbedre deg. Du har rett. Jeg må omfavne feilene mine mer. Tenk på dem som springer bredt. Hver feil bringer deg nærmere flyt. Jeg liker det perspektivet. Hvordan øver du på å snakke? Jeg prøver å finne språkpartnere. Samtale er uvurderlig. Det høres effektivt ut. Jeg burde også søke partnere. Og ikke glem språkappene. De kan være utrolig hjelpsomme. Jeg har hørt gode ting om dem. Hvilken anbefaler du? Jeg liker å bruke en som fokuserer på tale- og lytteøvelser. Det er akkurat det jeg trenger. Jeg forsømmer ofte lytteferdighetene mine. Å lytte er avgjørende. Det hjelper deg å forstå forskjellige aksenter også. Hvordan klarer du å øve konsekvent med en travel timeplan? Jeg bruker bare 15 minutter hver dag. Det holder vanlig liv. Det er håndterbart. Jeg vil prøve å innlemme det i rutinen min. Konsistens er nøkkelen. Selv litt hver dag går langt. Jeg kan se det. Det er oppmuntrende å vite at jeg ikke trenger timer. Absolutt. Bare fortsett å øve, og du vil se forbedring over tid. Takk for motivasjonen. Jeg føler meg mer selvsikker allerede. Jeg er glad. La oss støtte hverandre på denne språkopplæringsreisen. Jeg ser frem til vår fremgang sammen. Leksjon 18. Julens ånd. Julen er en så viktig høytid, er det ikke? Faktisk. Det bringer mennesker sammen på en unik måte. Mange mennesker tar hele uken fri fra jobb og skole. Ja, det skaper en fantastisk mulighet for hvile og feiring. Jeg synes alltid det er interessant hvordan tradisjoner varierer på tvers av kulturer. Absolutt. Ulike land feirer jul i forskjellige stiler. Noen fokuserer på familiesammenkomster, mens andre legger vekt på festlige måltider. Nøyaktig. Har du noen gang prøvd en tradisjonell julemiddag fra et annet land? Jeg har. Jeg likte en gang en svensk jul med sild og kjøttboller. Det høres deilig ut. Jeg har alltid ønsket å oppleve det. Du burde. Utvalget av retter gjør det enda mer spesielt. Hva er noen av dine favorittferietradisjoner? Jeg liker å dekorere tre med familien. Det bringer alle sammen. Det er en nydelig tradisjon. Treet blir alltid midtpunktet. Det gjør det virkelig. Hva med å gi gaver? Å gi gaver kan være ganske meningsfylt. Det viser takknemlighet for kjære.
Jeg er enig. Noen mennesker lager til og med personlige gaver. De er ofte de mest verdsatte. Unike gaver kan fortelle en historie. Apropos historier, har du et favoritt-juleminne? Ja! Jeg fikk en gang et overraskelsesbesøk av en gammel venn. Det var magisk. Det må ha vært fantastisk. Overraskelser kan gjøre ferien uforglemmelig. De kan. Julen handler om å skape vakre øyeblikk. Tror du ånden av å gi bør strekke seg utover familien? Absolutt. Å dele glede med de som trenger det, forbedrer høytidsstemningen. En nydelig følelse. Mange organisasjoner organiserer stasjoner i løpet av denne sesongen. Ja, det er hjertevarmende å se lokalsamfunn komme sammen. La oss ikke glemme gleden ved julemusikken. Og julesangene. De setter virkelig den festlige stemningen overalt. Jeg kunne høre på dem hele dagen. De fremkaller slik varme. Faktisk, hver sang har et minne som gjør sesongen spesiell. Dette har vært en herlig samtale. Julen er virkelig magisk. Leksjon 19. Trinn til suksess. Jeg synes at det å ta små skritt er avgjørende for å lære noe. Absolutt. Det forhindrer en i å føle seg overveldet. Har du noen gang prøvd å lære noe for fort? Ja, det kan være frustrerende. Jeg mister ofte motivasjonen når ting blir for komplisert. Nøyaktig. Jeg har lært at tålmodighet er en dyd i læringsprosessen. Det er det virkelig. Å fokusere på ett konsept om gangen gjør alt lettere å forstå. Hvilke strategier bruker du for å sikre at du tar ting trinn for trinn? Jeg lager en sjekkliste over emner som skal dekkes. Det holder meg organisert og fokusert. Det er en god idé. Noen ganger glemmer jeg det jeg allerede har mestret. Det er vanlig. Å se på tidligere emner kan også styrke forståelsen. Hvordan holder du deg motivert mens du tar mindre skritt? Jeg belønner meg selv etter å ha fullført hvert trinn. Det holder ting gøy. Belønninger er avgjørende. Jeg unner meg ofte en godbit etter å ha fullført et vanskelig kapittel. Det høres hyggelig ut. Positiv forsterkning hjelper virkelig med å opprettholde entusiasme. Har du noen små skritt i tankene for ditt neste læringsmål? Jeg har som mål å øve på offentlige taler. Jeg planlegger å starte med korte presentasjoner. Det er effektivt. Å begynne med små presentasjoner kan bygge selvtilliten din. Nøyaktig. Hver presentasjon vil tjene som grunnlag for den neste. Jeg bør bruke den samme strategien for å forbedre skriveferdighetene mine. Det ville fungere bra. Å starte med korte avsnitt kan hjelpe deg med å utvikle klarhet. Jeg vil definitivt prøve det. Takk for forslaget. Det er min glede. Sammen kan vi lære å vokse. Jeg er spent på å se hvordan disse små trinnene fører til betydelig fremgang. Meg også. Konsekvent innsats lønner seg i det lange løp. Absolutt.
La oss minne hverandre om å være tålmodige. Ja, tålmodighet, små skritt og belønninger er nøklene til suksess. Sammen vil vi erobre læringsmålene våre. Leksjon 20, eventyret med flyreiser. Har du noen gang opplevd spenningen ved å ta en flytur? Og mange ganger. Det føles som et eventyr hver eneste gang. Jeg er enig. Et interessant aspekt er å passere gjennom skyene. Det er magisk, er det ikke? Skyene ser ut som myk bomullsgodteri. Nøyaktig. Det er et av favorittøyeblikkene mine under en flytur. Det er noe surrealistisk med å fly over skyene. Visste du at skyer kan være ganske forskjellige i høye høyder? Ja! De kan virke tynne og sprø, nesten eteriske. Jeg tok en gang en flytur under solnedgang. Skyene ble malt i livlige farger. Det må ha vært fantastisk. Solnedganger fra et fly er spektakulære. Faktisk, det fikk meg til å glemme all frykt for å fly. Å fly kan være skremmende for noen mennesker. Det er sant. Jeg anbefaler ofte distraksjonsteknikker som å se på film. Det er en god idé. Musikk kan også bidra til å berolige nervene. Hva synes du er morsomst med å fly? Jeg liker forventningen om å nå et nytt reisemål. Den følelsen av eventyr er spennende. Foretrekker du vindu eller midtgangsseter? Jeg elsker vindusseter. Utsikten er rett og slett for god til å gå glipp av. Jeg er mer en midtgangsseterperson. Jeg liker å kunne strekke bena. Det er et praktisk valg. Komfort er viktig, spesielt på lange flyreiser. Absolutt. Har du noen gang opplevd turbulens? Ja, det har jeg. Det føltes som en berg-og-dalbanetur på himmelen. Det er en interessant måte å beskrive det på. Det kan imidlertid være foruroligende. Faktisk, men jeg minner meg selv om at piloter er trent for de øyeblikkene. Det er betryggende. Å stole på mannskapet er viktig under en flytur. Det er det absolutt. De håndterer alt med en slik profesjonalitet. Foretrekker du å fly om dagen eller om natten? Jeg foretrekker flyreiser på dagtid. Utsikten er morsommere. Jeg kan se det. Nattflyvninger kan være litt mystiske. Ja, du vet aldri hva som ligger nede i mørket. Hver flytur har sin unike sjarm. Å reise utvider virkelig horisonten vår